Hei, og velkommen tilbake igjen. Nå har det jo vært en stund siden vi var på lufta sist her. Så vi har jo hatt, en Israelstur siden sist. Og da hadde jo jeg hadde noen forventninger om... Jeg hadde noen forventninger om at det skulle skje når jeg reiste til Israel. Og jeg hadde jo forventninger om å få åpenbaring om jødene. Jeg hadde en forventning om det. Men det ble det veldig lite av. Det ble litt, og jeg skal komme inn på det her i dag. Jeg fikk litt grann åpenbaring om det. Men jeg fikk mye mer åpenbaring om kristendommen. Og det hadde jeg ikke forventet, og det hadde jeg ikke planlagt. Men det var det det ble. Så, og det kan ikke jeg gjøre noe med. For Gud får jo velge selv hva slags åpenbaring han vil sende til meg. Det er ikke noe jeg kan bestemme. Så jeg må bare ta imot det jeg får. Og så får jeg være blid og glad av den grunn. Fordi at jeg fikk mye mer enn det jeg egentlig hadde forventet hvis du legger sammen begge delene. Jeg fikk en del om jøder og jødedommen og det hele. Men så fikk jeg enda mye mer om kristendommen. Og så fikk jeg møte folk. Og det skal jeg komme inn på her. Det skal jeg ta opp. Men da skal vi begynne med at når vi kom ned til Israel, så gikk vi opp. Jeg hadde jo aldri vært i den Garden Tomb. Så vi tok en tur opp i Garden Tomb. Tror jeg var første turen. Altså første dagen. Så gikk vi en tur opp i Garden Tomb. Og der traff jeg en dame. Og nå skal du høre noe rart i dag. Skal du få høre mange rare ting. Men jeg kjente bare det at jeg kunne se. For der i den Garden Tomb, der kom da både religiøse og levende kristne. Det var veldig rart å kjenne forskjellen. Så kunne det komme en gruppe, den kjente du vel, den var så religiøs at det hele kunne ha vært nok. Og så kom det en gruppe som hadde skikkelig liv i seg. Som var fyr og flamme for Kristus. Og problemet var at de som hadde fyr og flamme for Kristus, de var hverken europæere eller amerikanere. Den er helt klar. Så det var merkelig. Så det kom fra Latinamerika, og det kom fra Asia rundt forbi. Det kjente du, de hadde mye mer krutt i seg. Men der skal jeg fortelle, for der traff jeg rett inn i Garden Tomb der. Der traff jeg en dame som jeg så. Som jeg så med en gang at hun der, hun tror jeg går veldig sterkt med Gud. Det var akkurat som hun hadde et åndelig lys rundt seg, som ikke jeg kan forklare, men det så ut som at hun hadde, altså hun var nær Gud. Så tenkte jeg, dette må jeg undersøke. Er det virkelig slik? Ser jeg feil nå, eller ser jeg ikke feil? Så jeg gikk bort til henne, og så begynte å prate med henne. Og etter hvert, så viste seg det at hun måtte jo ha vært profet, for hun var sylskarp i ånden. Hun sa det at menighetene i USA, hun var ikke fra USA, men hun sa i Europa, og menighetene i Europa, de har sovnet. Mesteparten har sovnet. De har gått feil. De tolker Bibelen feil. Så står hun og forkynner til meg akkurat det samme som jeg nå har brukt 70 videoer til å forklare til deg. Hva gjør du med? Hva gjør du med? Jeg fikk helt sjokk. Så saken er den at dere våkne folk, hun var faktisk talt fra Brasil, fra Rio de Janeiro til meg. Men hun så amerikansk ut, og du kunne ikke se at hun var helt vestlig utseende. Men hun var fra Brasil, fra Rio de Janeiro. Og det som da forteller meg, hun forteller det samme. At menighetene i Europa har sovnet inn. Og det er jeg helt enig med.
Og etterpå det så fikk uåpenbarte Gud meg enda mye mer, som viste meg helt nøyaktig, som jeg skal vise dere, hvor kristendommen har gjort feil. Jeg skal peke eksaktlig hvor feil jeg har gjort til deg. Og noe av det har jeg kanskje vært inne på, men nå viste Gud meg enda mye klarere hva det er som skiller kristendommen fra det å ha en ekte og sann gudsrelasjon. Men jeg vil fortelle at dagen etterpå, eller var det 2 dager etterpå? Det var kanskje 2 dager etterpå jeg hadde vært i Gardentum. Så sier ånden til meg, så kjente jeg ånden. Jan, du er ikke ferdig i Gardentum, du må ta en tur til. Så sier jeg, ikke ferdig. Nei, du er ikke ferdig. Så jeg sa til kona mi at du, jeg må opp i Gardentum til. Jeg bare kjenner jeg må opp der. Jeg vet ikke, jeg har ikke peiling. Så når vi gikk opp der, så, mens jeg var der oppe og gikk litt rundt der, så hadde det kommet inn noen som jeg begynte å høre, som satt borti der, som begynte å synge. Så sa jeg til kona at, oi, her er Guds kraft i den sangen. Her vil jeg bort og se. Så gikk jeg bort der, og så gikk jeg jo inn, og der var jo Guds ånd noe vanvittig. Du ville aldri tro hvilken kraft og Guds nærvær det var rundt de som sang. Og de sang, og vi gikk rett opp, og de bare sang, men just når vi var sang, så var de ferdige, og så skulle de ha sånn nadvern der. Og så jeg gikk jo bare rett bort, jeg tenkte, skal disse ha nadvern, så skal jeg være med på dette, for her kjenner jeg, her er det noe som er rent. Her er det ild. Her er det noen som er tent for Jesus. Her er det noen som søker sanningen. Her er det noen som har sannhetens ånd i seg. Det var helt vanvittig. Det var en helt vanvittig opplevelse for meg, for det var så sterkt at det var ikke noe som jeg vanligvis hverken hører eller ser, hverken på TV eller i menighetene her i Norge. Det var noe hinsides mye mer enn det. Så vi tok jo nadværen der, og de begynte å be for meg. Og de ba for meg, og for tjenesten, og for det hele greia, det jeg skulle ha. En masse som de ba. Som var så sterkt, at jeg kjente det var, jeg fikk en renselse rett inn i meg. Det var helt utrolig. Du vil ikke tro det. Jeg har ikke vært med på det, tror jeg, på 15 år. Det var så sterkt for meg, at du vil ikke tro det. Men de hadde sånn Guds nærvær og kraft over seg. Men vet du hvem de var? Jo, de var kålsvarte og kom fra Afrika. Det var ikke hvite med. Jeg tror de var fra Nigeria. Alle sammen. Men Guds kraft, det hadde de. Så jeg sa det at i det forrige århundrede så reiste jo vi til Afrika med evangeliet, men nå tror jeg det er på tide dere kom opp igjen til Europa med deres ild. Vi kom jo ned med Bibelen til dere, men nå får dere komme opp igjen med ilden. For i forholdsvis til dere så sover menigheten i forholdsvis til dere. Det sa jeg rett til dem. The Norwegian congregation and church have fallen asleep. And they, vet du hva de svarte? Yes, we know. We know. De visste om det. Den er helt klar. Så her ser du at det var jo så veldig spesielt. Jeg var jo så inne i graver, som de tror er Jesus. For det at der er en grav der, som er ikke mer enn 100 meter ifra der de trodde Jesus ble korsfestet. Der er en bussopplagringsplass der. Hvis du går inn i Gardentum og går inn til enden, så ser du det. Og akkurat der som gjerdet grenser, der trodde de Jesus ble korsfestet. Fordi lenger borte så er det en grav, og foran graven så er det sånn en slett renne i fjellet, så de kunne rulle steinen.
Så de kunne ha sånn rullestein, så de rullet foran graven. Så de tror at det kan være det. Men om ikke det er det, så var det i alle fall helt likt. Den graven var lik som slik det står beskrevet i Bibelen. Sånn som er beskrevet der, så var den graven lik. Men når jeg kom ut av den graven, eller jeg hadde faktisk alt etterpå kommet hjem, så sa Gud til meg at det var greit du besøkte graven, Jan. Men jeg må si til deg det samme som når Maria kom til graven. Hvem leter du etter, Jan? Så du, ikke sant? Hvem leter du etter? Så jeg leter jo etter Jesus fra Nazaret. Så sier ånden til meg, ja, men han er ikke her. Han er ikke i graven, Jan. Så jeg kunne ikke enten le selv, vet du. Jeg måtte jo le av det hele. Så sier han, Jesus, jeg er jo fullstendig klar over det. At han er jo ikke det. Så sier jeg, beklager, men nå var jeg jo oppe i graven for å... At jeg vil se hvor du har vært henne og sånn. Så sier han, ja, det er greit, sånn. Men han er ikke her nå. Han er kommet ut av graven. Og han er reist opp til himmelen og kommer snart igjen. Ikke sant? Sånn skjer som ikke du har kontroll på. Ikke vet du det på forhånd eller sånn, men det er bare sånn som det skjer. Så var vi nede på en annen, skulle ned og se på det du kaller for Garden Tomb. Det er helt sydt der, helt sør, nede med altså Davidbyen. Den gaten som de kaller for Southern Step. Jeg vet ikke om du har vært der, Garden Tomb. Altså det er Southern Step, kaller de det for. Og der gikk vi ned og skulle se litt i dette her. Og der var det da et, just når vi holdt på der og stod der i informasjonen, så var det også en amerikaner der. Det var en amerikansk jøde der, som var messiansk. Som var i Israel, som hadde omvisninger. Men han var jo amerikansk, han hadde vært i Amerika. Men han var der, så han var... Etterpå sa Gud at... For det var skjedde noe der, skjønner du. For vi gikk sammen med... Han sa til meg når jeg stod der, you can come with us. Or our group. Sa han, bli med oss i vår gruppe, så kan du være med vår omvisning. Og vi var jo veldig gira, vi gikk jo rundt han og hørte på alt sammen og det som var der. Og da skjedde det noe rart. For da sier han, det var en hel bøling med folk, så sier han til meg, så kom han bort til meg, altså han sto kanskje 2-3 meter ifra meg, så kom han bort til meg og så sier, I can see you are a good man. You are a man of God. Og det sa han 2 ganger til meg. You are a good man, sa han. Så kikket han på meg og sa, you are a good man. Pekte han meg ut. Så sier jeg, det var det veldig rart. Så sier den hellige ånd til, ja, men det er jo ikke rarere, Jan, hva han ser. Eller det du selv kunne se med den kvinnen fra Brasil. For det kunne jeg jo se der. Så han så ikke noe rarere enn det du så. Så sier han, nei, når du ser, som jeg sa til Jesus, når du ser det på den måten, så må jeg jo være enig med deg i det. Den er helt klar. Så han så. Så det som er saken, det er det Jesus vil ha fram, at når du får kontakt med Jesus, så vil du kunne se med en gang hvem som er Guds menn og kvinner, og hvem som ikke er. Du kan se det med en gang. Skjønner du? Og det er dette Gud har åpenbart for meg. For jeg har liksom ikke vært sånn klar over det. Jeg har liksom ikke kommet på det her tidligere og sånn. Men Gud har sagt, bare se etter seg. Så kan du se hvem som er Gud. Du kan se på dem hvem som er Gud, som har Guds nærvær, og hvem som ikke har. Du kan se på hvem som er Guds nærvær, og hvem som bare er i en religion. Det er lett å se. Og da sier jeg, de som kan se hvem som er gudelig til hverandre, det er det som er Guds menighet. De som har øyne å kunne se med. Og det skal jeg komme inn på her litt. Så jeg ble jo veldig forundret for dette. Og så i tillegg,
så hadde jeg en runde med, jeg snakket med en jøde. Han var veldig forsiktig med å si noe. Veldig forsiktig med å si noe. Men det som er kommet fram, det er jo det at jødene, de venter jo på en messias. De er veldig gira på at han er en messias. Veldig. Og da har jeg sagt, jeg vet ikke om jeg nevnte det, før jeg reiste også. Og det blir bare forsterket, han er rett. De vil ha en messias nå, om de, holder på å si, om de skal lage en sjel. Så gira er de på en messias. Men de vil ikke ha en messias som tidligere har vært Jesua. Han vil ikke ha. De vil ikke ha Jesua som messias ennå. Men da sier jeg ikke ennå, for det betyr bare ennå. For det er bare det at Jesus har ikke tatt sløret vekk fra dem. Og nå skal du høre noe rart som Jesus sa til meg, eller som ånden sa til meg. At Jan, nå må du være klar over én ting. Nå må ikke du gjøre den samme feilen som mesteparten av kristendommen gjør. Og vet du hva det er for noe? Det er at når Gud har lagt et slør over jødene, så betyr ikke det at Gud har blindet jødene. Han har ikke blindet dem, men han har gitt dem en blind zone. Det vil si at det er bare en liten sektor som de ikke ser i, men resten ser de. Betydningen av loven, den ser de. Betydningen av loven, den ser ikke de kristne. For de sier vi trenger ikke loven, for vi er kristne. Så de kristne, de har ikke Gud blindet, men de har blindet seg selv. Og det skal jeg ta i neste video. Kristendommen har blindet seg selv, mens jødene, det er Jesus som har blindet. Og da sier Jesus, jeg har ikke tatt vekk frelsen i de som tror på loven. Jeg har ikke tatt bort frelsen. Men de er nødt til å akseptere at de ikke greier å holde frelsen. Holde ved loven. For det greier du ikke. Det er ingen som greier å holde loven til punkt og prikke, for det er ikke mulig. Men det de må gjøre, de må ha en ånd. De må ta inn Jesu ånd, og så ordner han med siste bitten, som ikke det jeg holder. Og det forholdet som gjelder for jødene, det gjelder også for kristne. Det er akkurat det samme. Du må ha ånden inn for at frelsesverket skal gjelde. For hvis jødene tar imot sannhetens ånd, men vi ikke bekjenner Jesus, så er Jesus sagt, det betyr ikke noe. Det skal ikke du bry deg noe om. For det hjelper ikke om kristendommen tar imot Jesus, men tar ikke imot ånden. Og det skal vi ta i neste runde her. Så jeg tror bare vi skal ta en bitteliten pause nå, for nå skal jeg gå over på et annet felt, så ikke vi blander for mye. Så da sier jeg bare takk for nå, og så ses vi igjen. Takk.